Så neste tema er mRNA, vaksiner og så teknologi. Jeg kan først si litt selv, for jeg har jo bakgrunn som kjemiker og farmasøyt. Og for 3 år siden så gikk jeg på et kurs i nanomedisin på NTNU. Og vi var en av de første som lærte om lipide nanopartikler, for det er jo ganske nytt. Første legemiddelet ble godkjent i 2018, så det er en veldig ny teknologi. Og da husker jeg tenkte at lipide nanopartikler, det er jo på en måte et transportsystem, en slags taxi for legemidler. Og da forestilte jeg meg da at det på en måte er som å putte en person uten stedsans inn i en taxi uten kart og kompass og bare håpe at det går greit, liksom. Så når det skulle brukes i mRNA-vaksine for korona, så tenkte jeg, hva kan gå galt? Og neste foredragsholder her, det er Kjetil Elvevold. Han har en doktorgrad i leverfysiologi fra Institutt for medisinsk biologi, Universitetet i Tromsø. Tidligere forsker for Biotech Pharmacon, og har siden 2015 forsket på lipide nanopartikler med mRNA. Samme teknologi som brukes i vaksinene fra Moderna og Pfizer. Så jeg regner man har en del å si om det emnet der. Vær så god. Ja. Jeg har kalt det en uprøvd kombinasjon, fordi at mRNA har man jo forsket på lenge. 40 år, kanskje. Men man får det bare ikke til. Og vaksiner har man holdt på med i flere hundre år, men nå har man jo visst nok fått det til. Så det første jeg vil vise er et sånt sentralt dogma i biologi. Thea var inne på det. DNA, det har vi jo i alle cellene våre. Alle cellekjernene borte fra røde blodceller. Og inni DNA, når vi celler finner ut at vi skal produsere et protein, så lager den først RNA. Det skjer inni cellekjernen. Og RNA, det som Thea var inne på, det er en oppskrift egentlig. DNA, så er det jo, som vi sa, 20 000 oppskrifter. Og så lager vi en kort RNA som bare er én oppskrift. Og så går den ut av cellekjernen og ut til en liten sånn robot, som noen kaller det før. Det heter egentlig ribosomer. En liten robot som, når denne tråden kommer ut, den er ikke så lang som den, så går den tråden inn i roboten. Og så etter hvert som den går inn, så puttes det på byggesteiner som for å lage et protein. Byggesteinene i protein, det er aminosyrer, det har jeg sikkert hørt om. Som Mathias sa, så finnes det 4 byggesteiner i DNA, mens det finnes 20 eller 21 aminosyrer. Så med de byggesteinene så kommer vi å bygge litt av hvert. Og rekkefølgen som man ser her, det er jo at det går fra DNA til RNA og til protein. Så jeg likte den pilen der, at det kan gå andre veien også. Vi fikk jo høre at RNA i de her vaksinene ikke kan integreres i DNA. Men når det kommer en del sånne publikasjoner som stiller litt tvil om den tøffe påstanden. Ok, og så her har jeg bare litt av det samme da. Hvordan RNA fører til et spike-protein. I det fjerne her, det her er altså inni kroppen vår da. Det her er en celle. Og så alle celler i kroppen ligger veldig nært der i blodåret. Alle celler. Og det fjerne, så kommer nanopartikkelen, Susannes, og så fester den seg til cellen. Og så slippes det mRNA ut. Og her er den lille roboten da, ribosomet. Så etter hvert som RNA går gjennom roboten, så lages det, så hektes det på aminosyret, som til slutt blir spike-protein. Og så kommer overflaten av cellen. Og så, jeg vet ikke hva denne fargen kalles, blåaktig. Så det skal representere immunsystemet da. Så når immunsystemet finner igjen de der, så trenger de 14 dager på seg til liksom å lage antistoffer og lymfocytter og sånt som når det real thing kommer inn da. Dette er en modell av SARS-CoV-2. Og her er liksom de spike-proteinene. Men det er jo ikke sånn at hvis vi ikke har tatt vaksine først, at hvis vi ikke har de antistoffene, så blir vi syk. Slettes ikke. Vi har et immunsystem som reagerer umiddelbart på alle fremmede legemer som kommer i kroppen vår. Unger for eksempel, de har veldig sterkt sånn medfødt immunsystem, som heter. Så de slår jo ned patogener før man vet at de har vært der. Og så vil jeg si at dette er en modell av SARS-CoV-2. For man vet ikke hvordan det ser ut. Det er ikke isolert. Når dere hører at vi har isolert viruset,
Så man husker på at virologer, eller innen virologi, så har de en helt egen definisjon på hva som er isolasjon. I alle andre gener i vitenskapen, så når vi mener isolasjon, så har vi et rent produkt av det vi er interessert i. For å si det litt sånn flåsete, så når virologen har isolert et virus, så har de en suppe av mye rart. Og i den suppa så har de aldri funnet et virus som, at de har tatt et bilde av et virus. Jeg jobber med elektronmikroskopi, og jeg har sett bilder av det de sier er virus. Men det ser presis lik ut det som finnes i alle cellene våre, som kalles eksosomer. Det går ikke an å skille det. I så fall så har ikke jeg sett bilder av at de tydeligvis kan skille det. Men det her er ikke det jeg skal snakke om, så jeg går tilbake til RNA. Når man jobber med RNA-teknologi, så er det mange problemer. Som jeg nevnte, man har holdt på med det her i 40 år, og det finnes nesten ingenting på markedet. Det er rett og slett for at kroppen vil ha stålkontroll på alt den produserer. Så når man liksom skal kjøre inn et syntetisk RNA, eller på noen som helst måte få kroppen til å produsere det, så er alle pigger ute. Vil ikke. Han vil ha sine egne, ha kontroll på det selv. For det er jo noe med at hvis et patogen skal liksom kunne komme inn med sitt RNA, så er jo ikke kroppen interessert i å ha det. Så det liksom fjerner alt umiddelbart. Så hvis det kommer i blodbanen, for eksempel, RNA eller DNA, så brytes det lett ned. Det finnes masse enzymer i blodbanen vår, så hvis det kommer et RNA eller DNA ditt, tjunk, brytes ned. Eller det filtreres ut gjennom nyrene i full fart. En annen ting som er utfordring med RNA-teknologien, det er at hvis RNA når inn i feil celle, så kan det skape alvorlig uønskede effekter. For eksempel, hvis du i en muskelsykdom, så injiserer man gjerne RNA mot et sånt muskelprotein. Hvis det kommer inn i leverceller, så blir leverceller begynner å produsere muskelprotein. Det er ikke særlig kult. Jeg vet, en sånn muskelsykdom man har fått litt lovende resultater på, man sier musklene blir litt bedre på de forsøksdyrene, så ender over 99% i leveren. Og det har ført til store leverproblemer. Og som jeg nevnte, RNA kan føre til immunreaksjoner. For vi skal jo ikke ha fritt RNA, det kan jo være for patogen, så immunsystemet reagerer på det. Og så en ting til, RNA det er jo et forholdsvis stort molekyl da. Jeg sa at det var lite, det er lite i forhold til DNA, men det er fortsatt et stort molekyl i forhold til de som kan trenge gjennom cellemembranen. Så jeg skrev her at de trenger ikke gjennom NOT-laget. NOT-laget det er de cellene som danner blodårene i kroppen vår. Det er sånn, det er sånn pipes, vannrør. Og rett på utsiden av NOT-cellene, de som danner den røret, så har du ekstracellular matrix. Det er vanskelig å trenge gjennom det også for store molekyler. Og så har du cellemembran, det som omslutter cella. Cella vil jo ha kontroll på hva som er inne her, så den slipper ikke inn og ut hva som helst. Og hvis den skulle komme inn i cella, så har du enda en problem. Det skal gjerne inn i cellemembran, kjernemembranen. Ikke nødvendigvis da, men i hvert fall hvis du har DNA, så skal det inn i kjernemembranen. Ok. Og det bildet her, det er bare fra en sånn nettside, fra et sånn European Cooperation in Science and Technology. Det er en sånn, EU-samarbeidsgruppe i EU, der forskere fra forskjellige land i Europa samarbeider. Og jeg har vært med i to sånne grupper. En heter Exon Skipping. Jeg var med der fra 2014 til 2018. Og der jobbet man med fjerne ødelagte deler av et gen. Det var sånn at Da er det muskelproteinet jeg snakket om. Hvis den feiler DNA-et, så lager den et RNA som også blir en feil. Og så når den går ut til de små robotene på utsiden av cellekjernen og skal lage proteiner, så fungerer det bra så lenge den riktige delen, eller den delen som ikke er feil, går gjennom roboten. Men når det kommer til det punktet der feilene, så vil han fortsette å produsere, og da produserer han bare tull etterpå. Som exon skipping så er du fjernet akkurat den delen som er litt sånn krøll. Slik at den retter opp feilen, og så lager den heller riktig i siste biten. Proteinet blir ikke helt i orden, for akkurat der feilen var, så blir det ikke det laget ordentlig, men både før og etter feilen, så det blir et ganske bra protein. Og det er det tilfellet at 99% ender i leveren. Så det er vanskelig. Og så var jeg med i denne her, som heter Delivery of Antisense RNA Therapeutics. Det er litt sånn kult ord da, men delivery er veldig sentralt her. Fordi at det firmaet jeg jobber i, vi jobber jo sammen med det her da,
vi var veldig opptatt av det her med at de her RNA-bitene hadde en tendens til å havne i levra. Så vi mente at å treffe rett celle var superduper viktig, og det var de enige i, så at det ble laget en ny gruppe der. Altså levering, altså treffe målceller, målorgan, kjempeviktig. Altså presis levering, opptak av RNA til de forskjellige organene og spesifikke celler. Det her pågår enda, men jeg har skiftet jobb, så jeg er ikke med der nå lenger. Jeg var med et par år. Så, ja, det her var mye av det de holdt på med da. Kunstige byggesteiner for RNA. Det her er... Det trenger ikke å fugge det her da. Men i hvert fall, hvis det her er en sånn normal byggestein, så ser den litt sånn ut. Med en sukkermolekyl, fosfatgruppe og en base. De fire bokstavene som ble nevnt i sted, det er liksom det som er base. De er kjempeviktige. Så, sånn ser det normal ut. Men så kan jeg modifisere den litt. I stedet for oksygenet der, så putter den på en svovel. Da får det litt nye egenskaper. Så kan den forandre litt, putte på nitrogen der. Så putter den på en oksygen der. Eller putte på en CO3. Og liksom, man lager forskjellige typer nukleotider. Og du kan sette sammen de her byggesteinene på samme måten som med et annet RNA-molekyl, og det vil kunne lage proteiner. Men det som er at det er litt skummelt, de er jo unaturlige. Så problemet er gjerne at de brytes ikke ned, de hoper seg opp. Den der LNA, for eksempel, locked nucleic acid, det hoper seg opp. Det var noe vi jobbet litt med. Men det er bare for å vise at det her er strategier man har prøvd for å få det her til å fungere, men det fungerer jo ikke. Ok. Her er sånne RNA-teknologier som er i bruk i dag, da, som er faktisk på markedet. Og da var jeg stor ståhei når de i 2016 kom ut med nusinersen mot en neuromuskulær sykdom. Da snakker man om en sånn enkeltråd, sånn syntetisk enkeltråd RNA. Og samtidig i 2016 så kom de med etepilirsen, en annen type muskelsykdom. Og så ble det vel laget en ny generasjon med sånne av de dere også i sted. Nukleotider, da kan de med inotersen. Men det her gir oss til pasienter som er veldig syke. Det er ikke friske folk som får det, det er veldig syke folk. Og det har ordentlige bivirkninger, sånn som oppkast, det blir oppsvulming, huden løsner, den får utslett, luftveisinfeksjoner, trøtthet, feber, og det fjernes av levra. Og som hun var inne på i sted, så kom det i 2018 nanopartikkel. Onpatro heter den. Det er faktisk mot samme sykdom som den. Altså det er mot samme sykdommer med to forskjellige måter å gjøre det på. Og den her, den fungerer litt bedre. Skal vi komme litt inn på den med nanopartikkel? Ja. Taxi, hva det ble kalt. I hvert fall, du pakker RNA inn i en sånn fettpartikkel. Og den fettpartikkelen, den ligner litt på overflaten av cellene våre. Så når du injiserer der i cellene våre, jeg tror altså det er milliarder på milliarder man injiserer i en dose, så snurrer de rundt i kroppen vår. Så de er knøttesmå, de heter jo nanopartikkel, så de er en hundredel av en celle. Man måler gjerne celler i mikrometer, men de her måler man i nanometer, så de er supersmå. Og i og med at det med RNA som lett brytes ned, er inne i en nanopartikkel, så brytes de ikke ned. De er stabile inne der. Og i og med at det med overflaten på nanopartiklene ligner litt på celleoverflaten på cellene våre, så fuserer de lett med celleoverflaten. De liksom skviser, eller de fester seg lett til, og så vil innholdet kunne komme inn. Slik at man får det her levert rett til de robotene, eller ribosomer, som det egentlig heter. Det er en teknologi som ble utviklet av en som heter Peter Cullis. Han laget de liponanopartiklene. Når han begynte med det her, så fant de ut at det her egnet seg bra for å transportere små kreftmedisiner. At de putter kreftmedisiner inn i. Så gikk tida, så fant de ut, ja, men kanskje vi kan putte silencing RNA inn i. Det har vi vel ikke snakket om. Silencing RNA, de er enda mindre enn mRNA. De er knøttesmå, og når de kommer inn i cellene, så har de egentlig en ganske enkel oppgave. De skal bare binde seg til RNA som allerede finnes der, slik at RNA ikke... Det blir ikke noe protein av det. Og det er jo kjekt hvis du har en sykdom der kreft for eksempel, der du produserer masse av proteiner som rett og slett er skadelige for deg. Hvis du får det her inn, en silencing RNA, som er designet for
å binde seg til akkurat det RNA som fører til produksjon av de proteinene, så stopper du det. Det er litt mindre dramatisk enn når du putter mRNA, for da hijacker du jo cellene. Du hijacker produksjonsapparatet. Og det er det som er vaksinene. Du hijacker produksjonssystemet i cellene våre. Og det har aldri vært gjort før. At du hijacker cellene våre med å få dem til å produsere et protein som normalt ikke produseres. Så her er et bilde av, sånn skjematisk bilde av hvordan den ser ut. På yttersiden her så har du det som heter pegylated lipids. Det er mer sånn har en sånn stealth-funksjon, så at denne partiklen går liksom undercover i immunsystemet, som hele tiden går rundt i kroppen vår og snuser på om det kommer noe nytt inn. De klarer ikke helt å se de her, for at de er liksom gjemt takket være den pegyleringen. Men det er jo litt skummelt også, pegylering. Man kan noen får sånn, hva heter det? Sånn sjokk av det, sånn blodtrykksfall. Ja. Anafylaktisk sjokk, ja. Av det her, fordi at PEG finnes i ganske mange forskjellige produkter som vi omgir oss med, så noen har allerede antistoffer mot det i blodet. Ganske mange av oss har det faktisk i blodet. Og så har vi den skumlingen her, ioniserbare lipider. De er helt unaturlige, og de er plassert rundt i hennes små, det her er det silencing RNA, de knøtt små i det eksempelet her da, i Onpatro. For som sagt, det med mRNA, altså prinsippielt så er det jo ganske likt da, med mRNA, bare at mRNA er jo litt større enn det her. Men de ioniserbare lipidene, de har den funksjonen at når denne saken kommer inn i cella, så blir de transportert i noe som kalles for endosomer, og der er pH-en litt annerledes enn den er i blodet. Og den lille pH-forandringen gjør at de her forandrer egenskaper, og da trekker de til seg, altså de får en positiv ladning, og det aner man, altså hva det fører til, det aner man ikke, men i hvert fall funksjonen da er at den eser litt ut, og så sprenger den endosomen, og dermed så vil innholdet her slippe ut i cytosol der, eller i den, der de robotene, den ribosomen. Fosfolipider, det har vi jo mye av i kroppen, det er naturlig, kolesterol, ja. Og så den nukleinsyre, det er jo RNA. Ok, og Carita Bekkemellum, hun var jo i avisen i fjor. Etter julsvinteren og sa at uten å vike en tomme for sikkerhet og effekt, har svært komplekse biologiske produkter blitt forsket på, utviklet, produsert, distribuert og injisert i løpet av bare ett år. Gode, trygge og effektive vaksiner har spredt optimisme over hele verden, og det produseres på spreng for å gi verdenssamfunnet tryggheten tilbake i hverdagen. En samfunnsoppgave legemiddelindustrien er stolt over å levere, og som vi tar på største alvor. Jeg henvendte meg til faktisk NO og sa at det var litt drøyt om de ville se på det, men de ga ikke svare engang. Og som Preben Aavitsland, han skulle ikke være noe dårligere. Påskemiraklet kom tidlig i år. Studien viser 90% beskyttelse av koronavaksinasjon mot infeksjon. Dermed kan de vaksinerte heller ikke bidra til epidemiens spredning. Dette er menneskehetens vei ut av koronaens tornekransens lidelse. Videnskapenes. Ja. Hvilken datum det var? Nei, jeg vet ikke, men siden det er et påskemirakel, så er det vel før påske i fjor. Jeg lurte på hvordan datoen var, men jeg fant ikke datoen. Ja. Ok, så jeg burde jo være kjempeglad for at det her er fra firmaet jeg jobbet i, Deliver AS. Navnet er ikke tilfeldig, det var jo fordi at vi jobbet med lever, fordi at vi visste at den nye generasjonen med medisiner, som er hele biologiske molekyler, injiseres i blodet, og da er det leveret sin jobb å fjerne nye produkter. Sånn som jeg nevnte det med den mRNA for muskelproteiner. 99% fjernet. Og, vi henvendte oss til legemiddelindustrien, som lager nye legemidler, og vi fikk veldig god respons. Vi jobbet jo med AstraZeneca, Roche, Moderna. De var interessert i det her, å finne ut hvorfor deres produkter ble fjernet av levra. Og her er et eksempel på et sånt forsøk vi gjorde.
leger har sikkert hørt om heparin. Og når man injiserer heparin i blodet, så er det leveren som jobber å fjerne det. Og alle tenker, ok, ja, det er de store hepatocytene, de utgjør 90% av volumet i leveren. Men det vi visste det, i det forsøket her, det at det er bare 10% som forsvinner i de store cellene som kalles hepatocytter. Og så i leveren har vi også kroppens største reservoar av makrofager. Det er kupferceller, som man regner med, ok, hvis det ikke er hepatocytene, så må det være kuppercellene. Men nei, det var ikke det heller. Det er de her små cellene som forkortes L6. Det var de jeg tok doktorgraden på. De er ekstremt aktive i å fjerne små molekyler fra blodbanen. De er de cellene i kroppen vår som er mest aktive av alle sammen til å ta opp ting. Ta opp ting, bryte ned og slippe ut byggesteinene som frie byggesteiner, klart til å brukes på nytt igjen. Så, og vi hadde også fått det, i og med at dette er et problem for legemiddelindustrien, at det fjernes så raskt, så søkte vi om penger fra Forskningsrådet for å ta patent på et produkt der vi skulle liksom, hva man skal si, ha solbriller på leveren en liten periode, slik at vi ga vårt produkt, og så var leveren bedøvd en periode, og så kunne man gi det medikamentet da, som skulle nå til muskelceller eller hvor som helst kreftsvulst. Og den teknologien vi skulle benytte oss av er akkurat den som Moderna og Pfizer bruker. Så jeg burde egentlig være kjempeglad fordi at det her har gått så fort fremover, men egentlig så er jeg ikke det da. Jeg synes det har gått litt for fort. Så i fjor, ja, her er det mye detaljer. Men her er sånn standard utvikling av nye legemidler. Så her er antall år. 1, 2, 3, 8, 10 år. Det er liksom det som er vanlig, den tiden det tar. Der jeg jobbet, så jobbet vi i denne fasen av utvikling av nye legemidler. Tidlig fase. Animal models. For det er det første man må starte med. Og det er sånn at på et tidlig stadium, når du har en sånn kandidat som du tror er lovende, så regner man med at av 10.000 kandidater, så er det en som til slutt når ut på markedet. Så det er kjempevanskelig. Og den siste fasen her, den koster flere hundre millioner, så det er svindyrt. Det koster gjerne bortimot 1 milliard å få ett legemiddel på markedet. Så man er interessert til å finne ut så tidlig som mulig, hvis det ikke fungerer, finne ut så raskt som mulig, så man ikke sløser bort penger videre bortover her. Så her jobbet vi, og vi fikk masse produkter som vi testet. Ingen fungerte. Så, og det er også sånn at de vil jo tjene penger, de er han som holder på med det her. Så det er gjerne at man tar, la oss si du tar patent på greia di her. Og så var det patent i 15 år. Det betyr at du bruker penger helt til du kommer hit, og så har du 5 år på deg til å tjene penger. Så man er, altså de som holder på med det her, de er interessert til å få det her til å være kortest mulig. For da tjener de jo mer penger. Så det går an til å gjøre det fortere også, raskere. Så her er det sånn, sjeldent så kan det gjøres litt raskere. Dette skjemaet har jeg hentet fra Canadian COVID Care Alliance. Og så har du det her fantastiske da. Covid-19. Egentlig så burde ikke det være, altså, det her er klinisk fase 1 på mennesker. Altså det man gjør etter dyr. Da gir man det til en liten gruppe friske mennesker for å se at de ikke blir syke. Ok, så blir de ikke syke. Så tar de en liten gruppe av mennesker som har den sykdommen, og ser at det fungerer. Ja, det fungerer. Og da tar de en større gruppe av denne skikkelig dyr. Så egentlig så burde det ikke være en grønn der og gul. Det burde vært en grønn, for de slo sammen det her. Dyremodell og fase 1, det liksom ble mikset. Så når jeg så hvordan dette ble gjort, så ble jeg superskeptisk. Altså, det ligner jo ikke noe på det som er vanlig, og da husk det her, det er en helt ny teknologi, og det injiseres på friske mennesker, det er ikke snakk om syke folk som skal være, det er friske folk. Og så fikk vi jo masse påstander. Vi så jo nettopp på Carita Beckemellum, sa at den er god, trygg og effektiv. Og i fjor, på Facebook-siden til FHI, da skulle de jo ha ungdommene til å ta den her, unnskyld uttrykket, men det her er eksperimentelle geninjeksjoner. Da ville de at ungdommer skulle ta de her eksperimentelle geninjeksjonene. Og da skrev de på sine sider at nei, det er bare 1% av dosen som forlater injeksjonsstedet. Så det her fungerer bra. Og de skrev også at mRNA, det brytes raskt ned. Ingen fare. Og det var flere som sa at vaksin hindrer smitte. Og det som ble slått veldig stort opp, det var at det var 95% effektivt. Og så fikk vi også høre at det hindrer sykehusinnleggelse og død.
kanskje ikke det ble snakket så høyt om det i Norge, men hvordan Rochelle Walensky i CDC i USA og Biden, de var jo veldig tydelige på at take the vaccine. Da hindrer det at vi blir syk, hindrer at vi blir lagt inn på sykehus, og hindrer at vi dør. Og de i USA, de har jo vært, altså de har jo vært premissleverandører for alt vi gjør her i Norge, så vi hører jo på dem. Ok, men... Ok, nå skal vi først se på de påstandene. God, trygg og effektiv. Her ser dere en rapport som kom i februar 2021. Etter 2,5 millioner doser, så var det 1200 døde og 25,000 alvorlige bivirkninger. Og når man vet at det er mellom 1-2% som blir rapportert inn, så kan man gange det her ganske høyt opp. Hvor mye er det, det vet jeg ikke, men la oss si 20, kan du sikkert gjøre. Ok, god, trygg og effektiv igjen. Her er to kjemikalier som er puttet inn i Pfizer sine vaksiner. For research use only. For research use only. Fem sånne kjemiprofessorer i Tyskland tok kontakt med produsenten for å spørre hva er det her? Er det her trygt? Jeg fikk ikke svaret, så vidt jeg vet så har de enda ikke fått svar. Og så bare 1% av dosen forlater injeksjonsstedet. Ok, dette er noe jeg har gjort selv hundrevis av ganger. Man injiserer en radioaktiv ligand i forsøksdyr, og så avliver man dyret. Og så ser man hvor finner man igjen radioaktiviteten, for der du finner igjen radioaktivitet, der er også den substansen du injiserte. Så her er bare en side fra en sånn rapport, jeg fikk den fra Peter Dorsey, ja. Så her ser du, når man injiserte, det her er Pfizer injiserte i masse rotter, og så tok de livet av rottene etter 1 time, og noen andre etter 2 timer, 4 timer, 8 timer og 24 timer, og 48 timer. Og her er forskjellige organer, det her er bare en side. Men det som er utrolig sånn, skummelt, det er i ovarier, så hadde det 1,3% etter 1 time, så bare øker det. Og etter 48 timer, når de avslutta forsøkene, så var det 12%. Det er jævla mye. Og i splin da, som er mildt, så er det 23%, men det er jo bra. Så det skal være. Og så mRNA brytes raskt ned. Det kom akkurat en publikasjon som viser at det brytes ikke raskt ned. De avsluttet forsøket etter 8 uker, og da fant de fortsatt mRNA og spike-proteiner i pasientene. Og grunnen til det, her er en av byggesteinene som er i RNA, det er uridin. Det de har puttet i byggesteinene i de her vaksinene er pseudouridin. Det finnes for så vidt i våres RNA også, men kroppen vår har stålkontroll på hvor den putter inn pseudouridin. I de her mRNA-vaksinene er det puttet inn nesten overalt. Vi har ikke kontroll på det, man vet ikke hva som skjer. Dette er kanskje et hint da, det brytes ikke ned. Ok, altså vaksinen hindrer smitte. I fjor sommer så var Bjørn Gunnar Iversen i FHI og uttalte at når andelen vaksinerte er høy og raskt økende, vil effekten av munnbindene avta. Fordi færre folk vil være smitteførende og færre folk vil være mottakelige for smitte. Så jeg skrev e-post til han og spurte hvordan vet du at munnbindene fungerer? Og hvordan vet du at vaksinene hindrer smitte? Så jeg fikk svar fra han og masse linker til FHI sine sider, men det sto ingenting om det. Det sto på masker. Det finnes svært mange studier som viser at masker fungerer, men det var ingen studie der. Det var bare tomme ord. Og så var det at vaksinene hindret smitte. Det sto da, så var det link til 2 papers som ikke eksisterte. Så jeg ba om å sende meg de paperene, men de dukket aldri opp. Ok, 95% effektiv. Det kom en paper i Lancet i juli. COVID-19 vaccine efficacy and effectiveness. The elephant not in the room. Her ser de på hvor effektiv er den. Og ja, relativ risikoreduksjon, den er 95%. Men så er det noe som heter absolutt risikoreduksjon. Det er den man bør se på. Den var 0,84%. Jeg skal vise hvordan det henger sammen. Her er tall fra Pfizer sitt studio, som de bruker for å vise at de er 95% effektive. Og her er de som fikk vaksin, og her er placebo-gruppa. Placebo-gruppa finnes forresten ikke lenger, de har gitt vaksine til alle sammen, og så studien er jo ikke verdt noen ting lenger. Så av 18,000 som fikk vaksin, så ble det 8 syk. Og 18,000 der, så var det 162 som ble syk. Så da bryr de seg bare om de tallene her, da. De gir blaffen i hvor mange som var med. Så av de 170, altså de to gruppen, av de 170 som... Altså, det her er bare snakk om PCR-positive prøver. Kun det er det snakk om.
Når man ser bare på de, så var risikoreduksjonen 95%. Men ser du på hele gruppa, altså 162 av 18.000, det er bare 0,88% som ble syk. Det er jo sjansen for å bli syk hvis du var i placebo-gruppa, det var kjempeliten, 0,88%. Det var enda mindre der da, der var det 0,04%. Så absolutt risikoreduksjon, det er jo forskjellen på de her to. Og den er på 0,84%. Det høres ikke så kult ut, så det fikk vi jo aldri høre om. Ok, nærmere slutten. Sykehusinnleggelse og død. Har jeg lang tid? Et minutt igjen. Jeg tror det er det siste. Ok, i den 6-månedersrapporten fra Pfizer, så finner du ingenting om alvorlige sykdommer og død. Men når man kikker etter i appen Dix og liksom grav langt ned i systemene, så klarer du å finne ut masse urovekkende data. For eksempel, hvis man ser på de to grupperingene, så var det 75% flere alvorlige bieffekter blant de som hadde tatt vaksinen. Det var 10% flere veldig alvorlige bivirkninger av de som har tatt vaksinen. Og ser du på død, så er det 20 døde i vaksinegruppa, 14 i placebo-gruppa. Jeg skjønner ikke hvordan man kan si at den hemmer død. Det er faktisk flere døde i vaksinegruppa. Og da ser man på all cause mortality, ikke sant? Du kan jo dø av hva som helst. Så du kan i hvert fall ikke si at det hindrer død. Det er drøyt, vil jeg påstå. Og så hvis vi ser bare på Norge i april 2022, nå siste april, så var 10,9% av covid-døde i Norge, de var uvaksinert. 74% var trippelvaksinert. Og i april, alle innlagte på intensiv, 73 stykk, var trippelvaksinert. Alle i respirator, 75 stykk, var trippelvaksinert. Jeg synes ikke det ser så bra ut. Og så, faen, nå går du unna her. Jeg tar to minutter til, ett minutt til. Ja. Så var vi nødt til å massevaksinere. Dette er en publikasjon som kom i 2020. Her er det 57 forskjellige forskere fra 57 forskjellige institutt som har lagt sammen en metode for å behandle syke folk. Og de har redusert sykehusinnleggelse med 80% og død med 75%. Med enkle tidlig behandling. Gi folk medisiner på et tidlig tidspunkt. Vi snakker ikke om ivermektin og hydroksyklorokin heller. Og en annen kar som heter Shankara Shetty fra Sør-Afrika, han har behandlet 5000 pasienter mot covid-19. Ingen sykehusinnleggelser og ingen død. Han oppdaget at de som ble syk, det gikk igjen fort over, men så ble de ofte veldig syke, og alltid på dag 8 fant han ut at det er ikke sånn et virus oppfører seg. Han mente at dette er et typisk allergireaksjon, så han behandlet pasientene med allergimedisiner, enkle billigere allergimedisiner på landsbygda i Sør-Afrika. Alle ble friske, det hører vi ingenting om. Og her er flere nettsider der det beskriver hva man kan gjøre hvis du blir syk. Og alltid så er det tidlig tidspunkt behandle. Takk for oppmerksomheten.